Nico, kom og se på piggsvinet. Se. Ja. Kom, se på det. Der. Nico, se på den. Se, spiser maten din. Nico. Han spiser maten din. Jeg tror du stakk snuten din på det i sted, ja. Hæ, gjorde du det? Traff du snuta? Hva var det han tok der? Pølsa var det. Lukter som bare det, men... Se. Hva er det for noe rart? Piggsvinet er jo ikke redd. Nei, piggsvinet er ikke redd. Nico er mer redd, tror jeg. Han må ha stikket seg på det, altså, for ellers så ville han ikke ha vært. Nå kan man... Bra, Nico. Snuse. Se hva det er.